Var du sammen Telemark, Daniel? Ja. Telemark is king. Vi sier ikke smølingen bort sånn uten videre. Ja, nei. Kanskje 200. Ja. Men hva var det problemet med den digitale enheten? Og så hopper han. Ready, set, go! Men da gikk han jo. Så det var jo veldig bra da. Det var rent og pent, ja, den glisålen der. Kirurgisk. Og så på han! Sånn, ja. Smile. It's good. Good sport. På en halvannen meters dybde. Daniel, dere var, hvor mange sa du? Seks personer? Ok.
det er halvannen meter, det var det han sa.